Morgenstjernen Venus tar farvel i en pastell, og himmelen er her. Undertittel, salme, takksigelse. Det er morgen, og enda en gang kommer den aldrende arbeidsmannen ut av mørket. Fabelaktig, sier han og holder seg til koppen. Han kaller kaffen sin for kaffe, og fabler versaktig. Fabelaktig nå for lengst er hun som malte blomstene på denne enkle gamle kaffekoppen. Den lille enga hennes lyser rundt den svarte supen jeg må svelge for å holde søvnen ute. Hun fylte katteskåla, syklet til fabrikken, stemplet inn og malte blomstene på koppen min. Fabelaktig nå er hun. Fabelaktig nå er hun som sykler til en sluknet stjerne, dypper penselen i svart og kommer hjem med klokketimer. Fabelaktig nå er hun som kiler meg med blomster i grepet mitt rundt koppen jeg må drikke for å våkne. Hun kiler meg i håndflaten med hele enga si av lette penselstrøk og lar meg ennå holde om en drøm å drikke av. Og rett fra denne nattsverta i morgenkoppen, jeg må svelge etter brå og dårlig søvn, vil jeg etter beste evne si til ingen som er her, og ingen som er der, litt om oss to, hvem vi er og ikke var, uten jeg og uten du, ganske avleggs i et folkeskrål om henne. Innsiden av kjære damelår tar vare på et gammelt lys, hvor pulsen i hver farge ligger igjen. Som i et mørke, eller i det store løftet ingen gav, som holder hva det aldri lovte, og er gave som en blomst. På begge sider av den lille enga, hver man kommer fra sterk, vil stå til bunns med staken stiv og kaller fitte, står fargen i lukket flor, og åpner gryets bleke fylde, under denne damens dameoverflate. Fabelaktig glatt og god er hun som bærer morgenfløten der, og holder hemmelig skinnet trofast og standhaftig lys, tvers gjennom søvn. I en stillhet ingen vet om det går an å våkne av, er hun et åndedrett av eng i natt og søvne. Fabelaktig fine er nå også hennes ben, der knokler knuller slitte enger, minne ruller i. Ja, fabelaktig nå er hun som naken sleper hjem en regnbue som drakk seg svart på litt for mange kopper natt og byr på fløte. Og hva gjør regnbuen den svarte? Stikker grådig i seg fløten til den fløtesprengt må springe ut i verden fra en Venus med et spekter av pasteller som gjør himmelen lokal. Thank you.